Våkna du. Ville jeg skulle vise en ting, jeg. Vi har fått på veggen. Se. Der er du på veggen. Jeg har lyst til å vise deg litt raskt fra fotoboka som jeg har på fotoknutsen. Dette er en årbok, så her har jeg samlet alle de største høydepunktene gjennom et helt år, altså 2018, har jeg samlet i denne boka her. Utrolig koselig minne å ha. Det alt fra hverdagsøyeblikk. Her for eksempel så har jeg tatt en del bilder av huset vårt, hjemmet vårt faktisk. Og grunnen til det at vi nå skal begynne å bygge nytt hus. Og da det veldig hyggelig å kunne se tilbake på hvordan det så ut i det gamle huset når ungene blir større og... Ja. Jeg vil jo ikke at de skal glemme det første hjemmet de bodde i. Turer til Sverige. Vilde som ble født. Altså her alle de viktige høydepunktene som jeg har lyst til å bevare i en bok. Jeg har fått et par tilbakemeldinger på at det mange som sliter med å lage en årbok fordi de synes det vanskelig å endre størrelsen på bildet. Som dere kan se gjennom her så har jeg på en måte her det jo Snapchat høydebildene. Jeg kan kutte de og gjøre egentlig bildene akkurat i den størrelsen som jeg selv ønsker. Så jeg skal vise raskt noen enkle tips. Følg med nå. Nå jeg inne i appen Fotoknutsen Fotobok. Den ser sånn ut. Kan laste ned på Mac. Helt sikkert andre datter også, antar jeg. Her den boka som jeg nå viste. Og her har jeg jo lagt inn alle sidene med ulike bilder. Du kan også lage fotobok rett inne på hjemmesiden til Fotoknutsen, men da du avhengig av internett, så valget skval. Her viser jeg bare et sideoppsett som Fotoknutsen, da de gir gjerne sånne alternativer til sideoppsett. Hvis du ønsker å bruke det, så det jo egentlig bare å fylle inn bilder slik du ønsker det. Bildene kan du endre på bare ved å dra litt i dem, hvis ikke de passer helt til formatet. Det jeg gjerne liker å gjøre å fjerne alt, fjerne alle forslag som de har. Og så kan jeg sette inn bilder akkurat sånn som jeg selv ønsker det. Om jeg ønsker de lange, eller korte, firkanta, så kan jeg velge akkurat hvordan jeg vil sette sammen bildene selv. Hvis dere skulle hatt andre spørsmål til angående det å lage fotobøker, eller hvordan man bruker Fotoknutsen på andre ting, så spør meg da. Jeg har brukt det i mange år. Jeg er superfornøyd hver gang, så jeg føler jeg begynner å få litt god erfaring.